Hei! Nå skal vi snakke om rapporteringsplikt for deg som er personlig næringsdrivende og driver enkeltpersonforetak. Alle som driver næringsvirksomhet i Norge er pliktige til å rapportere ulike forhold, blant annet til skatteetaten. Vi skal snakke om når og hvordan du skal sende skattemelding med næringsspesifikasjon og skattemelding for merverdiavgift, forkortet til MVA-melding, og hvor viktig det er at du leverer riktig og til rett tid. Driver du næring i enkeltpersonforetak, skal du hvert år levere skattemelding med næringsspesifikasjon elektronisk. Skattemeldingen er delvis forhåndsutfylt, ikke ferdigutfylt. Sjekk skattemeldingen og endre hvis forhåndsutfylte opplysninger er feil, og legg til det som eventuelt mangler. Skattemeldingen for næringsdrivende må leveres, og leveringsfristen er 31. mai. Det er mulig å søke om utsettelse. Det må du gjøre innen 31. mai. Skatteetaten forenkler rapportering av skattemelding med næringsopplysninger. Alle personlige næringsdrivende skal fra 2023, altså for inntektsåret 2022, levere skattemelding med næringsspesifikasjon i ny løsning. I den nye løsningen får du direkte tilbakemelding mens du fyller ut skattemeldingen, sånn at du kan rette eventuelle feil før innsending. Den nye skattemeldingen er integrert med regnskapssystem og årsoppgjørssystem som tilbyr utfylling og innsending. Du som driver med enkle skatteforhold kan velge om du vil sende inn skattemeldingen via system eller direkte på skatteetaten.no. En MVA-pliktig virksomhet skal som hovedregel levere MVA-melding annenhver måned, det vil si 6 ganger i året. Du kan søke om å levere MVA-melding 1 gang i året, det vi kaller årstermin. Du kan søke om dette dersom du har levert meldinger på rett måte, til rett tid, i minst 1 år, og omsetningen per år er mindre enn 1 million kroner. Primærnæringer, det vil si jordbruk, skogbruk, fiske, pelsdyr eller reindrift, skal ha årstermin allerede fra det tidspunktet de registrerer næringen i MVA-registret. På skatteetaten.no/MVA kan du finne ut om virksomheten din er MVA-pliktig. Der ser du også når og hvordan du skal registrere virksomheten i MVA-registret. Næringsdrivende som har ansatte eller betaler ut lønn og tilsvarende, har opplysningsplikt i A-ordningen og skal levere A-melding. Er du arbeidsgiver, skal du gi opplysninger om arbeidsforhold, blant annet lønn, skattetrekk og arbeidsgiveravgift. A-meldingen er en elektronisk rapportering for arbeidsgivere til skatteetaten, Nav og Statistisk sentralbyrå. Arbeidsgiver må rapportere arbeidsforholdet hver måned, til og med den måneden den ansatte slutter. Det gjelder også for måneder den ansatte ikke har mottatt lønn eller tilsvarende, så lenge arbeidsforholdet består. Honorar, det vil si betaling for et utført oppdrag, skal rapporteres kun for måneder med utbetaling. A-meldingen skal leveres elektronisk innen den 5. i måneden etter utbetaling. Det er ikke mulig å få utsatt frist. Veiledning og informasjon finner du på skatteetaten.no/A-meldinger. Hvis du oppdager feil eller har mottatt nye opplysninger, så kan du i de aller fleste tilfeller sende inn skattemeldinger, MVA-meldinger og A-meldinger på nytt, selv om opprinnelig leveringsfrist er passert. Hvis du for eksempel skal endre en allerede innsendt skattemelding, må du sende den i samme løsning som du sendte den tidligere skattemeldingen. Det er normalt sist innsendte og godkjente melding som gjelder. Driver du virksomhet sammen med ektefelle, kan dere fordele inntekter etter arbeidsinnsats. Innehaver, det vil si eier av enkeltpersonforetaket, fordeler næringsinntekt og personinntekt mellom seg og ektefelle i skattemeldingen, og sender skattemelding med næringsspesifikasjon. I tillegg må ektefellen legge inn sin andel av inntekter i sin skattemelding. Dette må ektefellen legge inn under tema næring. Ektefelle trenger ikke å sende inn næringsspesifikasjon. Det samme gjelder for registrert partner eller meldepliktig samboer. Rapporter riktig til riktig tid. Du er ansvarlig for virksomhetens forpliktelser. Det er viktig at du er klar over konsekvensene dersom du ikke rapporterer til rett tid, eller du gir opp uriktige eller ufullstendige opplysninger til skatteetaten. Straff kan blant annet være tvangsmulkt eller tilleggsskatt.
Du finner veiledning om rapportering under arkfanen bedrift og organisasjon, og rapportering og bransjer. Dersom du driver næring innenfor enkelte bransjer, kan det også være andre forhold du skal rapportere til skatteetaten. Da velger du bransjer med egne regler, hvor du finner mer informasjon. Lykke til med rapportering!